vi med oss sjefanalytiker i Nordea Markets, Tina Saltvedt. Velkommen, men aller først, Yngve, så har du et veddemål du ikke har helt gjort opp enda. Ja, altså Tina og noen andre av hennes venner, de hadde for noen uker siden en sånn kampanje på Twitter, hvor det da var en angrep på meg, hvor det sagt at Trygve har tapt et veddemål om oljeprisen med Saltvedt, og at jeg ikke har gjort opp for meg. Og du husker ikke engang? Det husket ikke engang. Jeg husker veddemålet, jeg husker ikke om jeg hadde gjort opp, eller hva veddemålet var. Men for å gjøre det godt igjen, så har jeg med en champagne her, og da må jeg fortelle senere da, hva det gikk om. For jeg har jo ment da et par år at oljeprisen ville falle på grunn av skiferproduksjon og redusert dårlig konjunktur i verden. For jeg tror veldig på at vannet renner nedover, slik at det er dårlig konjunktur og svak konjunktur i Europa, så bruker da enten det er butikker eller industribedrifter eller gartneri mindre olje. Det er en enkel sammenheng. Så jeg trodde på det langt døren. Og så hadde jeg noen veddemål da mot Tina og andre mot oljeprisen ville falle under $100 per fat i 2013. Det gjorde den jo ikke, så jeg tappte egentlig alle veddemål. Men nå går det min vei. Jeg var litt tidlig ute, men det er åpenbart, og hvis jeg ikke har gjort det opp, så gjør jeg det her. Gratulerer med veddemålet. Tusen hjertelig takk. Takk skal du ha. Så det var de som satset på at oljeprisen skulle... Det er champagne. Det er champagne vi tenkte vi skulle få røven med noen som heter champagne og er smartere. Men det er en god markering at du har vært flinkere enn meg om oljeprisen. Og så er det da et kjempekrangel akkurat nå da. Lå meg for lov å si det, for det er noen av oss, det er ikke bare jeg som trodde at oljeprisen ville falle, mer enn den har gjort. Og Torbjørn Kjus i DNB Markets, han mente jo også at oljeprisen skal falle, han mener det fortsatt, veldig. Og så har vi da Trond Omdal i Pareto nå, som heter at oljeprisen skal rette opp. Så vi kan begynne, og det hadde Finansavisen en morsom artikkel om i dag, ikke sant? Hvor da Kjus sa det at det kom bare å gå rett nedover. Jeg har vunnet. Og Trond Omdal sa, han sa, nei, jeg har vunnet. Og han trodde på en mye høyere oljepris, han trodde veldig lenge faktisk. Han trodde også på en høy DNO-kurs da, fordi at han mente at DNO-oljen ville komme ut av Kurdistan. Men da kanskje du skal være den som sier, hva er rett? Altså... Ja, det kan jeg jo faktisk, for den som har vunnet. Det var jeg eneste som hadde helt riktig oljepris i fjor, det var jo meg. Ja, så du får gjenstå på det. Snitt på? 180 i fjor, og det ble 108. Ja, og jeg spodde under 100, så jeg bomma med hele $8. Men det var på vei nedover da. Det er på vei nedover. Det er det absolutt, og det ser ut til å fortsette på vei nedover en liten periode. Vi er inne i en ganske svak periode nå, og det skremmer jo veldig mange med den utviklingen vi har sett nå. Det er jo ikke bare oljeselskapene dette går utover, men hele spektret av oljeservice og ja, hele